Velkommen til julespesial. Nå skal vi ta en liten tur i Moss og se om vi kan få noen tips til hva jeg kan kjøpe til familie. Vi skal på butikker, både i sentrum og litt utenfor sentrum. Jeg heter da Elise og er daglig leder her på Kid Interiør Mosseporten. I dag skal vi vise frem noen av våre julegavetips og vise frem litt av vår fine julepynt. Ja, det var jo veldig flott. Hva er det som går mye av nå for tiden da? Nå går det mye i flanell. Garnfarget flanell er en ekstra god kvalitet, mer slitesterk. Og dem har vi også da flotte pyjamaser til, både i lange skjorter og som bukser. Så det her er flotte julegavetips til dem som lurer på hva de skal kjøpe til dem der hjemme. Ja, og det passer også til sengesettet der sånn. Det matcher, vet du. Det er klart det gjør det. Vi er kids, og vi er gode på å få ting til å matche og sånt noe her. Ja. Ja. Har du noe mer du ville fortelle litt om julegaver, for eksempel, man kan gi til folk? Ja, da har vi disse her fine dunpleddene våre, blant annet. Kjempegode nå når det begynner å bli kaldt ute. Fine både å bruke inne, men også om man skal sitte ute en kveld foran en bålpanne eller lignende. De gikk det veldig masse i fjor, så hvis man ønsker å kjøpe det til noen man er glad i, så bør man være tidlig ute. Ja, flott. Så står du med noe mer her? Jeg står med mer, vet du, det er klart vi har masse gode gavetips her. Morgenkopper, det slår aldri feil. Har vi masse forskjellige kvaliteter og flotte farger. Så jeg heter Kristina, og jeg er ansatt her på Kid Mosseporten. Vi har jo også masse fine juledekorasjoner, både til juletre og til stua generelt. Masse søte filthunder og fine julekuler og større stenger og masse koselig. Veldig koselig også for barn å få sånn på juletreet sitt. Absolutt. Jeg er jo veldig fan av litt sånn søte, koselige ting. Ja. Så jeg synes jo den her er kjempesøt og... En liten ugle har vi her, og sopper, og ja. Så det er jo, stilen i år er jo veldig, på en måte, amerikan, da. Eller ja. Amerikansk. Det er mye farger, store mønstre, veldig klassisk jul, da, som det er liksom fokus på i år, i hvert fall hos oss. Mosseporten. Ja. Knut Herman heter jeg, og jeg kjøper meg her. Hyggelig. Hva har du å tilby her da? Nå er det pinnekjøtt. Pinnekjøtt, ja. Så det løper ut av butikken. Ja. De bestsellerne er allerede borte. Oi. Lagerne er tomme. Såpass, ja. Vi fikk jo en terningkast 6 i Dagbladet for litt siden på dette spekeloftet pinnekjøttet, så da forsvant det ganske kjapt. Ja, det er forståelig. Folk må jo sikre seg forsyningen sin med det beste. Uten tvil. Det er bare å handle inn. Har du noen tilbehør her da? Tilbehøret ligger her egentlig klart. Ja. Nå får vi litt varer nå hvert øyeblikk igjen, men for å fylle helt opp, men dette løper unna i helgene. Kålrotstapp og mandelpoteter og litt av hvert. Alt som er. Her er også noen pølser som er blitt veldig populære. Og så er det selvfølgelig da edameren her sånn, som vi som regel er tomme for i god tid før jul, men det kan vi jo takke priskrigen for sånn som regel da. Ja, ja, ja. Den stuper jo i pris. Og ellers er det masse annet her som du kom med etter hvert også. Ja, vi har jo litt mer her da. Jeg går mer på nøtter og småkaker og pepperkakehus og alt man egentlig trenger. Her kan barna også bygge pepperkakehus, det er flott. Underholdning med oss å ha jula, så nå skal vi litt inn på kinoen i Moss og se om vi har noen bra tips til julefilmer for familien. Ja, nå har jo Skomakergata har jo hatt premiere. Masse besøk, og så kommer, nå kommer jo Ønske, førpremiere neste helg, nei nå til helga. Og så har den premiere helga etter, og da kommer også Wonka, som vi har store forventninger til. Mm. I Romuljula så kommer jo Ender på eventyr. Og så kommer Bukkene Bruse på Badeland, som er veldig hypet. Alle ungene i barnehagen og skolene går ut og synger på sangen. Ja. Og så kommer det jo litt for de eldre. Det er Konvoi kommer, ja. En krigsfilm. Og så kommer Aquaman.
Akkurat når det er nummer to, det da? Det er nummer to, vet jeg. Oppfølger. Så ja. Det blir bra. Det er litt for alle og enhver. Alle gleder seg til den første julen etter krigen. Eller nesten alle. Rømt fra grådrage pikeskole og internat. Kanskje du på besøk i det hele tatt? Ja, da vi på Café Ris i Moss. Hvor i Moss er dette her? Café Ris ligger i Møllebyen. Ja. Dere har noe gjort noe til jul, men noe julemeny. Har dere gjort noe spesielt her for ja. Å feire jul på en måte? Det har vi så absolutt. Vi har noe som heter julefavoritter. Det er forskjellige ulike drikker. Vi har pepperkakelatte. Vi har pepperkakemilkshake. Vi har gløgg. Mm. Så masse spennende ting der. I tillegg så har vi selvfølgelig julemat. Da har vi den tradisjonelle juletallerkenen, hvor du har medisterkake, pølse, ribbe med sprø svor, med svisker og tyttebær, og surkål, rødkål, poteter og saus. Alt som hører med. Veldig, veldig bra. Så her serverer vi veldig rikt variert utvalg. Ja, vi har også juletapas. Der er det en lefserull med laks, og så er det spekeskinke, pepperotkrem, bri, det er bri med honningnøtter, og ja, masse forskjellig godt, og ribbe også på den. Spennende bri på julematen. Mm. Det er min favoritt da. Ja. Så det er oppe hver dag, eller da er det ikke... Vi er oppe mandag til lørdag. Mandag til lørdag. Så søndag har vi stengt. Ja, det er store muligheter. Absolutt. Hei, da er vi på Fontenehuset i Moss. Kan du fortelle litt om hvem du er og hva du driver med her? Jeg heter Bente Pedersen og er medlem på Fontenehuset. Fontenehuset det er et sted hvor man kan komme, har man utfordringer i livet. Vi kaller det en arbeidsorientert dag, men det er jo de som har utfordringer i livet med angst, depresjon, ja, you name it, rusproblematikk og alt dette her. Mm. Og da kan de da komme hit. De har kanskje fått beskjed fra legen sin at det finnes et sted som heter Fontenehus. Jeg tror det passer for deg. Fordi du har det som skal til for å komme inn på et fontenehus, og tror du vil like det. Jeg kan jo egentlig ta meg selv, jeg har vært der i 7 år, og jeg kom inn nesten, ja, det var ikke bra kan du si, og jeg har vokst veldig på å være her i de 7 årene. Og Lasse, du jobber også her med det hyggelige til jul. Har du noe du skal finne på nå frem til jul, eller? Ja, nå har vi, som dere ser rundt oss her, så har vi pynta litt. Og utover i desember nå så har vi blant annet en vinterlunch, som vi har valgt å kalle det, den 13. desember, hvor alle medlemmer, medarbeidere og også samarbeidspartnere er invitert. Så det leder vi oss til og tenker at det blir veldig hyggelig. Vi har en ganske lang påmeldingsliste allerede, så den satser vi på at det blir en suksess. Utover det så har vi åpent her i romjula. Vanligvis utenom høytider så har vi oppe fra 8 til 3:30. Mens i romjula så har vi åpent fra 9 til 3. Vi er også åpent på julaften og nyttårsaften i det tidsrommet som det er da vanlig å feire julaften og nyttårsaften hjemme. På julaften så ikke arresterer meg helt på det, men jeg mener at vi har 2 til 7 som vi har åpent på julaften. Og så da Sølvguttene synger julen inn, så er noen av dere også er her og jobber og hjelper? Ja, det er helt riktig. Da er vi noen som er her og driver Fontenehuset på julaften og sammen side om side med medlemmene. Ja, det er prisverdig, må jeg si. Jo. Er det noen julemat til jul da? Den kommer til å, det blir litt sånn alt etter som hva folk har lyst på. Det er jo naturlig å spise julemat på julaften, men hvis det er sånn at vi har, at dem som skal tilbringe julaften her
vil ha noe annet eller ønsker en annen meny, så setter vi opp det. Så det er ikke skrevet i stein at det blir at nødvendigvis blir julemat, men det blir en markering da for at det er julaften. Ja. Dette er medlemsdrevet. Koster det mye å bli medlem, eller henvisning av legen og sånt, eller? Trenger ingen henvisning for å bli medlem på Fontenehuset. Du kommer som du er. Det vanlige er at du får en omvisning og en samtale enten med et medlem eller med en medarbeider, gjerne begge. Og så kan du bli medlem etter hvert hvis du ønsker det, så det er vanlig å bli mulig medlem først. Medlemskapet varer livet ut, og ja, som tidligere nevnte, trenger ikke noen henvisning fra noe sted. Vi er behandlingsuavhengige. Mm. Er det med Fontenehuset i Østfold, er det bare her i Moss, eller? Det er også et fontenehus i Fredrikstad, og så har det kommet meg for å gjøre at det er aktuelt med et fontenehus i Sarpsborg etter hvert, men foreløpig her i Østfold så er det her i Rygge da, og i Fredrikstad, så vidt meg bekjent i hvert fall. Ja, det er vi med, som bruker huset mye. Medlem, hvor lenge har du vært medlem? Jeg har vært medlem nå i cirka, skal vi se, to-tre år kanskje. Ja. Har du fått noe spesielt ut av det, eller? Definitivt. Før jeg var på huset så var jeg veldig sånn, usikker, veldig dårlig selvtillit. Jeg var veldig redd for å komme meg ut, og jeg var ikke så veldig glad i å mingle med folk. Og etter at jeg kom på huset så har det hjulpet meg kjempe mye. Så det er sosialt å være her da? Definitivt, det har hjulpet meg veldig sosialt. Jeg har fått mange nye venner. Jeg har klart å bygge opp den sosiale sirkelen min. Jeg har blitt veldig mye mer selvsikker på meg selv. Og jeg tør nå å komme meg ut og henge med folk. Det er noe jeg ser fremover disse dager. Så nå vet du mer hva du vil for fremtiden da? Definitivt. Nå har jeg store planer om hva jeg vil, og jeg har fått hjelp via Fontenehuset med å kunne bygge en fremtidsplan for hva jeg har lyst til å gjøre i fremtiden. Ja, nå er vi på en kafé i Moss, som ser veldig hyggelig ut. Ja, nå er dere på Mood Café midt i gågata i Moss, og her er det en kjempehyggelig bygning, og vi har lagt ned masse arbeid på å hente frem det gamle, autentiske i denne bygningen. Så her har vi vegger fra 1812, både tømmervegger og teggelsteinsvegger. Så vi har gjort masse her for at det skal være et hyggelig og varmt og velkommende miljø. Og at folk kan komme hit og ta en kopp kaffe og slappe av og kose seg. Og vi har pyntet fint til jul, så folk skal få slappe av i julestria her. Mm. Vi har veldig god kaffe. Vi har kaffe fra Kaffa Oslo, og vi kverner den selv med jevne mellomrom her. Så vi har alltid fersk kaffe på kanna. Og så lager vi jo da forskjellige typer kaffe med barista. Mm. Ja, venner av meg har vært til å drikke kaffe, jeg er veldig fornøyd, og sier jeg kanskje noe av Moss beste kaffe. Ja. Så det var litt interessant å høre, at du bekrefter det. Ja. Du er jo da også jobbet med interiøret her, forstår jeg? Ja, det har jeg. Jeg synes det er veldig viktig på et sted, og litt at det kommuniserer med bygningen da, men også at folk kan få kjenne det hjemmekoselig. At det er hyggelig. Og så har vi veldig godt bakverk da. Vi samarbeider jo med håndverksbakeriet på Vestby, og så produserer vi en del selv her. Så nå har vi fått en veldig fin julekake med krem og kokaner. Og vi har laget en veldig god linsesuppe med veldig god smak og veldig godt brød til. Mm. Det ser veldig bra ut. Jeg får nesten løst på det her nå med en gang. Og så er det jo sånn, dere har ikke holdt på så lenge, det er ganske nye her i Moss. Ja, altså det her vi har gjort om hele bygningen til et konferensesenter. Ja. Så vi leier jo ut her, så Moss i sentrum har hatt møter her. Ja. Politiske partier faktisk har hatt møter her. Og så server vi dem da med kaffe og kaker eller baguetta. Vi har veldig gode focaccia-brød her. Mm. Og så har vi veldig fin lekesenter nede, så vår drøm er jo å kunne ha barnebursdager litt forskjellig her. Ja. Vi har også leie ut i åretasjene plass til kalle på tømmerstua og foranskommet. Ja, da er vi på Portobello i Moss, en etablert bedrift som har holdt på i mange år. Hvor mange år har du holdt på? 40 år i år har vi holdt på. Vi feirer 40-årsjubileum i år. Ja. Har du gjort noe spesielt i den forbindelse, eller? Ja, vi hadde bursdag i uke 40,
42. Ja, da feirer vi bursdag en uke i strekk. Ja. Da var kundene med på å feire sammen med dere? Ja, da hadde vi kundekveld, og vi hadde tilbud og mat og servering og masse fint. Ja, så hyggelig. Ja. Har dere mange etablerte kunder som har vært lenge? Ja, vi opplevde jo veldig mye den uka at vi hadde kunder som har vært der i 40 år. Så det er veldig gøy. Wow. Ja, som har tre generasjoner og barnebarn og ja, hele pakka. Ja, det er helt fantastisk. Dere er jo en mossebedrift over lang tid da. Ja, vi har jo ligget her i 40 år. Ja. Pappaen din først da? Ja, det begynte jo med farfar. Farfar og pappa og onkelen min startet sammen, og så tok pappa over, og så nå var det meg. Ja, fantastisk. Det er ikke dårlig å holde ut i så lang tid da, i den bransjen her. Nei, det er ikke det, så vi håper vi holder i 40 til da. Ja. Hva er det som er spesielt med butikken deres, noe sånn kolleksjonsmessig? Det som er spesielt med butikken er jo at vi ikke er en kjede. Vi er en nisjebutikk som vi velger ut hva vi skal ha her. Vi plukker ut hvert enkelt plagg og setter sammen sånn som vi synes er fint. Og det er ingen som bestemmer over oss, det bestemmer vi selv. Så det er det som er annerledes. Ja, frihet, og så har det spesielle kolleksjon der gjennom at dere velger ut spesielle ting. Det stemmer. Vi velger jo ut de tingene som vi synes blir en god pakke da. Mm. Og du jobber med disse kolleksjonene. Hva synes du om å jobbe med de? Er det spennende? Veldig spennende, i hvert fall det at vi kan velge selv da. Det synes jo vi er veldig gøy. Ja. Så er det ikke alltid lett å vite hva kunden vil ha, men prøver å ja, finne ut deres behov da, på en måte. Mm. Og, ja, og velge ut ifra det da. Så det er veldig gøy. Kan dere fortelle oss litt om hva som dere anbefaler nå til jul og nyttår? Ja, da er det jo juleskjoler og gjerne rødt, eller paletter, sånn som den palettskjorta er rettet opp på her. Ja. Og så må dere da nesten bli med bort her. Ja, la oss gjøre det. Da er det jo paletter i alle farger og fasonger. Det er kjoler og topper. Lange kjoler. Og så er det jo alltid også litt fløyel, som er fint til jul og nyttår for den saks skyld. Ja. Da har vi jo noen ting som har vært ekstra populære, sånn som litt fjær. Her er det bare en igjen da, så da... Det er det mange som har likt. Ja, det er første man til Mølla da, tilfellet. Ja, det blir det da. Og så er det fint med litt tilbehør da. Disse små vestene som alltid er greit å ha til fest. Dere jobber spesielt mye med ulike typer ur. Nå er det snart jul og nyttår deretter. Har du noen spesielle tips til gaver til mor og far til jul? Ja, det har jeg absolutt. Vi har mange flotte klokker. Majoriteten av klokkene vi selger, de er fra Schweiz. Schweiz er jo liksom klokkenes hjemland, og det er det vi satser primært på. Og her har vi et av våre bedre merker, Tissot, som har et veldig bra produkter til hele familien egentlig. Jeg tenkte jeg kunne plukke frem noen modeller. Det er veldig fint. Her har vi noen av våre absolutt bestselgere som heter Gentleman. Det er automatiske ur, så her er vi tilbake til sånn ur egentlig ble laget. Her er det ikke batteri, det er ren mekanikk. Det er kanskje ikke like nøyaktig som en batteriklokke, men det er kjærlighet til teknikken. Jeg husker du har sett disse før, ja. Ja, dette er litt klassikere for oss, og som kundene blir godt fornøyd med. Så har disse her en søster eller bror også. Tenkte jeg kunne vise frem det. For de som gjerne vil ha litt mer 70-talls inspirert design, så har vi en serie som heter PRX. Her har vi litt forskjellige modeller. Vi har en til dame her, eller til herren som ønsker et litt mindre ur. Den har batteri. Og så har vi en litt større versjon her, med det vi kaller en vaffelskive. Man ser det er et litt mønster i skiven på denne her, og det er mekanisk ur. Når vi titter på baksiden av et mekanisk ur, så vil vi kunne se det at her er det bare mekanikk inni. Her er det ikke batteri og ledninger, her er det tannhjul og fjærer. Her har vi igjen sveitsiske ur,
Det er batteriklokker. De tåler vann. De har tilnærmet ripefri glass. Og i prisklasse rundt 4000 kroner. Ja, det er jo noe mor og far kan fortjene. Absolutt. Og her kan vi ha både søster og bror også. Ja, veldig flott. Det er en fin investering da, for noe som varer og holder lengre tid. Da. Absolutt. Så har vi en annen liten artig sak som jeg hadde lyst til å vise frem. Som kundene ofte kaller bestemorklokke. Ok. Og den har jeg her. Dette er klokker som gjerne man har en mormor eller bestemor som har fra før. Disse er laget i litt ny innpakning. Og her er det mange unge jenter som gjerne vil ha en sånn klokke. De har da gjerne hatt en bestemor eller farmor som har hatt en slik liten sak som dette her. Kanskje i gull. Og som synes at det er en veldig søt klokke. De som er litt mer voksne, de synes ofte de er litt små. Og synes at det kan være vanskelig å se dem. Men for de litt yngre jentene, så er det midt i blinken. Damene velger gjerne litt nettere klokker. Gjerne med diamanter, som vi ser i den nederste linje her. Og så har vi en liten julegodbit, som vi tror kommer til å bli spesielt populær i år. Og det er de små firkantede klokkene som vi har her. Enten med stener eller uten stener. Har folk begynt å se på de allerede, eller? Det har de absolutt. Dette her er en nyhet. Det er ikke nytt design. Dette her er en gammel design som man har sett hos mange utenlandske motehus, men som i dag har kommet som litt mer tilgjengelige klokker. Du har også noe som er historisk her som er helt unikt, som ikke har sett noen gang. Ja, jeg har en historisk liten sak her borte. Den har en historie fra Apollo i 1969. Det er ikke akkurat den klokken som var på månen, men dette er fra Apollo-ferden. JFK han valgte jo å reise til månen, og NASA trengte en klokke som var funksjonell til den bruken. Man hadde ikke gravitasjon, så man måtte ha en klokke som man kunne trekke manuelt. Og batterier, det var ikke noe tema den gangen. Så her har vi en liten godbit som faktisk er laget i 1970. Den har en liten produksjonsfeil på tallskiven, som gjør den ekstra, ekstra populær. Denne her har en eier som har bodd i Østfold hele livet sitt, mer eller mindre. Og nå har vi restaurert den, og den er lagt ut for salg. Kaller du en slags NASA-klokke da? Ja, vi kaller det Moonwatch. Moonwatch. Professional Speedmaster heter det. Ja, du jobber jo som urmaker hos Bjørn Andresen. Kan du fortelle litt hvordan yrket har utviklet seg gjennom tiden? Ja, altså det har jo utviklet seg ganske bra. Altså fra gamle dager så var det jo stort sett mekaniske ur. Så fikk man jo 80- og 90-tallet hvor det var mest kvartsur som styrte og ble solgt mest. Men nå er det tilbake til det mekaniske. Så hverdagen vår består jo egentlig av å reparere mekaniske klokker i alle slags prisklasser egentlig. Så det er jo veldig interessant. Så skal man ordentlig langt tilbake i tid, så var det liksom lommeure da, som var det man hadde av riktig tid. Så man fikk justert ved å se på kirkeklokka, eller spørre postmann, for det var jo posttid som vi hadde på den tiden der også, for ordentlig gamle dager. Så det er en veldig spennende egentlig utvikling. Men på 60- og 70-tallet ble det solgt veldig mye mekaniske klokker, og det er litt tilbake nå. Kommer du minne om de gamle klokkene til å be om fikse dem, eller? Absolutt, og det går i arv. Så det vi har mest å gjøre med, det er jo sånne gamle vintage-klokker, som gjerne ble solgt på 50-, 60- og 70-tallet, som vi restaurerer og gjør i stand. Og de koster på dem mye penger. Mm. Hvor lang fartstid har du da i bransjen? Altså, jeg startet på urmaksskolen etter jeg var i militæret i 1994. Da dro jeg til Danmark, og så var jeg der i 4 år. Og så kom jeg tilbake hit og begynte å jobbe her i 1998. Er det noen spesielle utfordringer du har opplevd med noen klokker, eller? Utfordringene? Nei, altså det man kunne tro, det var liksom at smartklokkene har tatt litt over. For det blir jo en litt annen teknologi igjen. Men ser veldig lett at smartklokkene har jo en veldig sterk relasjon til mobiltelefon. Så det blir liksom ikke vår bransje likevel.
Men det var vel kanskje det vi trodde først, at nå, nå blir det en utfordring, men sånn er det ikke blitt. Så veldig spennende å se, altså ungdommen interesserer seg for klokker, og det har blitt en del av antrekket. Så det morsomme nå er jo at elevene på videregående, de kommer jo hit i friminuttene og ser på klokker, helt ned til 14-årsalderen som de kommer og ser. Så det er jo noe nytt.